Bak kulissene. Kunsten å lage utstillingsdokker og utstilling av historiske klesplagg. I denne videoen skal vi ta deg med bak kulissene og vise hvordan vi på Stavanger Museum arbeider med å lage støtter til historiske klesplagg til bruk i utstillinger. Det er lett å tenke at hvis man skal stille ut et klesplagg, så bestiller man en utstillingsdokke, kler på drakten og putter den i monter. Men det ligger mye mer bak dette. Her kan du se hvordan samlingsforvaltere ved museet forberedte gjenstander til utstillingen fra Hulda til Hidup. I tillegg til at eldre tekstiler er preget av historiske trender, ble også klesplagg sydd til en enkelt person. Dette gjør at hver tekstil er unik, og dagens standardiserte utstillingsdokker ofte ikke passer til plagg som skal stilles ut. Eldre tekstiler er også ofte skjøre, og feil passform på utstillingsdokker kan påføre drakten skader som for eksempel slitasje eller revner i sømmene. I tillegg så er det noen typer materialer som plasten til enkelte typer utstillingsdokker som er skadelige for gjenstanden. Det er derfor viktig at utstillingsdokken i tillegg til rett passform også har godkjent materiale. Når vi forberedte empirejakkene til utstillingen viste det seg at utstillingsdokkene enten var for brede over brystet, eller for lange i overkroppen med for smale skuldre. Derfor bestemte vi oss for å lage egne dokker for å forsvarlig stille ut jakkene og få best mulig resultat. Det finnes ulike måter å gjøre dette på. Vi valgte her å lage en dokke i bøkrem. Bøkrem er et stivt og sterkt tekstil som f.eks. linstoff dekker i vetestivelse. Bøkremdokkene blir her laget ved at linstoff i vetestivelse legges lag på lag oppå hverandre for å lage en form, sånn som vi gjør når vi lager pappmasjé. Dette er en fremgangsmåte som er brukt av flere store museer som Victorian and Albert Museum i London og Museum of Modern Art i New York. Nå skal vi vise hvordan vi gjorde dette. Man kutter opp linstoff i strimler, dekker det i vetestivelse, og så legger man limrensene på en form som er dekket i plast. Dokka trenger 3 lag, og hvert lag trenger ca. 1-2 dager å tørke. Når alle 3 lag er lagt, skjæres formen løs fra dokka. Deretter kan man tilpasse størrelsen ved å trekke inn flappene bak i en glidelåsprinsipp, og som limes igjen når man har fått en ønsket størrelse. Her er det bedre å ha utstillingsdokka litt for liten enn litt for stor, ettersom denne kan fylles ut med vatt der det trengs etterpå. For å unngå skarpe kanter, samt for å få en jevn overflate, har vi lagt et nytt lag med limrenser over. For at dokka skal kunne stå på en stang, dekkes halshålet med et stivt materiale. Vi valgte her å bruke papp. Og så plasseres det en bit med godkjent skummateriale inni halsen og i bunnen av dokka som stangen tres gjennom. Nå dekkes dokka i filtmateriale framfor myk og jevn overflate. Dokkene blir så tilpasset til tekstilen ved at den bygges ut med vatt der dette trengs. For eksempel så trengte den grønne jakken polstring i ryggen, og den rosa måtte bygges ut over brystet. Etter dokkene er ferdig tilpasset, lages det trekk. Så gjenstår bare armene, som her ble laget med bandasje med vatt inni med ståltråd der igjen for å få naturlig passform inni jakkene. Og så endelig så kan jakken kles på.